Hva lærte du utover gårdsarbeid? Jeg lærte overhodet ingen verdens ting. Det eneste vi lærte her, det var å slåss. For det var jo tross alt 120 stykker av oss. Og det var ingen som var enige om noen verdens ting. Så det eneste jeg lærte, det var å slåss for å ta igjen for meg selv. Vi måtte ligge på knær og luke enten kålabi, tunnips og så videre. Og mens jeg hadde luket meg ned og frem til forstanderboligen, så fikk jeg da noe over meg som var veldig vanskelig å forklare. Men det kom over meg at hvem er jeg? Og hvem er jeg er født ut av? For at jeg må jo være født jeg som andre, for jeg så til bestyreren, han hadde jo 3 barn og en familie. Og dette det kom så hardt inn over meg så at jeg ble nærmest lammet. Og da kommer bestyreren, og han spurte meg, hvorfor arbeider du ikke? Men som sagt så var jeg så lammet, så jeg kunne ikke svare på det. Hva skjedde da? Da skjedde det at jeg ble dratt etter armene inn på det vi kalte for biblioteket. Og der bestemte han at jeg skulle ha 15 slag av det riset som sto i den stamp med vann. Jeg ble slått sånn så at jeg må si da at jeg var nærmest bevisstløs. Og da hadde de en celle oppe i en av sovesalene med gitter foran. Og når jeg kom til meg selv, så lå jeg da der. Og der ble du da værende til at du kunne bli slik så du kunne vise deg for andre mennesker igjen. Når var det du begynte å grave fram din egen historie? Min egen historie, den begynte jeg med da jeg fant igjen min mor i 1946. Og da fikk jeg jo hennes versjon, hva hun hadde opplevd, og hun hadde jo måttet nærmest gått igjennom det samme som meg. For hun ble jo tatt ifra sine foreldre, det var jo 6 barn av de også. Og når man begynte å bli kjent med slekt og venner og så videre, så visste jeg det at de hadde nærmest gått igjennom alt dette som det jeg hadde gått igjennom. Og jeg har jo opplevd det at det hatet som vi ble banket inn i, og aldri møtte noen forståelse, så måtte det bli et eller annet slags utbrudd. For jeg hadde jo da nærmere enn 16 år under dette barnevernet. Og efter den tiden så viser det seg det at det ble jo nærmere 15 år i fengselsvesenet. Og der ble man jo da karakterisert som nærmest som en samfunnsfiende nummer 1. Og eventuelt da med disse berømmelige mange fullt utviklede skjellsemner, psykopat og så videre. Det var jo noe som var liksom standarduttrykkene den gangen, utifra det at den ble betegnet som tater, reisens og så videre.